På fredager unner jeg meg en mjølkeskvett i kaffen. Sorry. Her på studiet lærer vi alt om fremstilling av mat. Hva er det som gjør maten til det den er? Er det hvordan den ser ut? Er det konsistensen? Eller er det hvordan den påvirker planeten vår? Mat er veldig energikrevende. Og står for en tredjedel av CO2-utslipp på jorda. Og samtidig kaster vi en tredjedel av alt vi produserer. Vi må være innovative og finne sikre og sunne måter å produsere mat på. Som matviter stiller vi store, vitenskapelige spørsmål om mat. Hvordan er den egentlig satt sammen? Hva skal vi spise i fremtiden? Hvordan kan vi bruke teknologi til å gjøre maten, emballasjen og produksjonen mer bærekraftig? Kjem tett inn på maten. Inn under overflata. Helt inn til matens hjerte. Vi eksperimenterer med nye smaker og kombinasjoner. Vi stiller nye spørsmål. Og vi snur opp ned på det etablerte. Som matviter kan du være med og bestemme matens fremtid. Enten du jobber i industrien eller som forsker. Eller jeg kan jobbe i matens syne. Tenk deg å begynne å jobbe her da! Lukta føl.